Hola amigos. Ja, så var vi ferige med januar måned. Det går mot vår og sommer. Ja, i morgen er det jo Groundhog Day. I Norge har jo den litt sånn merkelig blitt oversatt til den første vårdagen. Men det er jo den dagen hvor de i Amerika fastslår om det blir en lang vinter eller en tidlig vår. Det som spørsmålet det er om jordsvinet, når det kommer ut, om det ser sin egen skygge. Det skjer i morgen. Det er en stor begivenhet i statene. Hvis du ikke har hørt om det, så kan jeg anbefale å se filmen Groundhog Day. En ny dag truer etter den på norsk. Du finner den sikkert på Pirate Bay. Kan bare anbefales Bill Murray. Den er utrolig morsom. Groundhog Day, en ny dag truer. Her er det ingen ting som truer. Vi har sol fra skyfri himmel, relativt brukbar temperatur, og ja, vi har et brukbart liv. Vi var på Sinatra Karaoke i går, det er jo alltid kjekt. Jeg tror ikke vi gjør det i kveld. Det er greit å tenke litt på helsen, og ikke drikke for mye heller, vet du. Og ja, karaoke og alkohol, det hører jo selvfølgelig sammen, da, men jeg må jo si at jeg er i stand til å synge karaoke helt edru også, men det er ikke vanlig. Men, nei, vi har en bra dag. Dere må ha en bra dag også. Og så, ikke glem å se filmen Groundhog Day hvis du har sett den før. Anbefales på det aller varmeste. Og en god dag å se den er jo i morgen. For i morgen er Groundhog Day.